Mange kristne som besøker Israel for første gang, opplever at Bibelen åpnes for dem på en helt ny måte etter at de har sett med sine egne øyne de plassene der Bibelens begivenheter faktisk fant sted. Dette er grunnen til at landet Israel ofte er blitt kalt for det femte evangelium. En av de viktigste jobbene som er blitt gjort for å åpne opp dette femte evangelium for moderne mennesker, er den jobben som tusenvis av arkeologer har gjort på forskjellige plasser rundt omkring i landet. Disse menneskenes innsats de siste 200 årene har beriket vår bibellesing for mange av de historiene vi kjenner så godt fra Bibelen, og faktum er at arkeologene hele tiden oppdager nye plasser og detaljer som lærer oss mer om Bibelens verden. Mange mennesker innser kanskje ikke at i Israel finnes det faktisk hele 30 000 arkeologiske plasser, og mindre enn 1% av disse plassene er blitt utgravd. Det betyr at det finnes tusenvis av plasser rundt omkring i landet som en gang i framtiden vil kunne hjelpe til med å åpne opp Bibelens verden for oss. Sør for den moderne byen Beit Shemesh ligger Eladalen, som fra bibelhistorien er blitt berømt fordi kampen mellom David og Goliat fant sted her. På et berg nord for dalen ligger det noen ruiner med det arabiske navnet Khirbet Keafa, som arkeologene i mange år ikke brydde seg noe særlig om, og som de hadde lave forventninger til. Men for 10 år siden tok arkeologene Joseph Garfinkel fra Hebrew University og Sahar Ganor fra Israel Antiquities Authority en sjanse og satset på å forsøke å finne ut hvilke skatter av kunnskap som stedet kanskje gjemte. De ble umiddelbart forundret over hva de fant, og en av de største overraskelsene var at de fant 2 byporter der. De aller fleste bibelske byene hadde bare en eneste port, så dette var en helt spesiell oppdagelse. Det som var enda mer spesielt, var at Bibelen faktisk hevder at det skal finnes en by med 2 porter på denne plassen. I 1. Samuels bok 1752 står det at etter kampen mellom David og Goliat lå det falne filistere langs veien fra Shaharaim like til Gat og Ekron. Det hebraiske ordet for Shaharaim betyr faktisk 2 porter. Dette betydde altså at nettopp på den plassen der Bibelen hevder at det skal finnes en by som heter 2 porter, fant arkeologene den første byen fra det bibelske Israel som har 2 porter. Og da arkeologene karbontestet gjenstander som de fant på plassen, kom de fram til at byen var bebodd en gang mellom 1050 til 970 før Kristus. Her er det viktig å huske at historikere tror at slag mellom David og Goliat kanskje fant sted i år 1025 før Kristus, noe som betyr at arkeologene her fant en by med 2 porter på nettopp den plassen og den tiden som Bibelen sa at den burde finnes. Året etterpå ble arkeologene enda mer overrasket da en 17 år gammel frivillig Gunt fant et 3000 år gammelt ostrakon med hebraisk tekst på. Eksperter som har tydet teksten mener at på ostrakonet står det skrevet om hvordan man skal behandle slaver, enker, fremmede og barn, og at man skal tilbe Gud. Det hebraiske ordet for konge, melech, stod også skrevet på ostrakonet, og mange arkeologer mener at dette er det første arkeologiske funnet som kan bevise at Israel på denne tiden gikk over fra å være styrt av dommere til å være styrt av en konge, som ifølge bibelhistorien het Saul. Dette var ekstremt viktig funn fordi mange historikere tidligere har hevdet at det ikke finnes beviser for at jødene hadde et kongerike og befestede byer før i det 8. århundre før Kristus. Arkeologer og historikere har ofte hevdet at bibelske figurer som Saul, David og Salomo kanskje bare var mytiske figurer, og at jødene på denne tiden bare var beduiner som flakket omkring uten å ha befestede byer. Professor Joseph Garfinkel oppsummerte funnet fra Keafa godt da han sa: «Det skjedde for 3000 år siden. Dette er en revolusjon, og dateringen ble gjort ved Oxford University. Vi fant olivensteiner, og olivensteinene ble sendt til Oxford University. Dette er vitenskap, dette er ikke noe du kan diskutere.» Enda en gang har arkeologene altså bekreftet at Bibelen er en historisk pålitelig kilde.